freeze! Ok, det er litt farlig vart i vartisk. Men vi har kommet ganske langt med dette her siden steinalderen. Det er som bare å sikte, stille, følg. Og ja, du har jo hus også som er bygd som ikke de hadde før. Men steinalderen, ja. Det er et fint spill om dere til. Stone Age! Men det er ikke Stone Age jeg skal snakke om. Nei, det er ikke det. Det er nemlig mitt første Stone Age. Stone Age for barn. Stone Age er på en måte en slags enklere variant enn Stormenes Tid, hvis du kjenner til det. Mens Stone Age, my first Stone Age, er enda enklere det igjen. Men det er selvfølgelig ikke egnet for voksne, eller mynter på voksne. Men er det bra? Hello! Det spillet her, det er sponset av Games.no. Tusen takk for deres støtte, og sjekk ut Games.no. De har veldig mye bra utvalg nå, og frakta er bare sånn, uten videre. Det er kjempegod frakt. Spillet kommer veldig mange tjukke og flotte fabriker som tåler litt trøkk. Det tåler veldig mye trøkk, faktisk. Bare ikke trøkk på dem, det vil jeg ikke befalle, det er litt vondt. Men det er veldig fine. Du har liksom mat som er på form av blåbær, og krokker, ordentlige krokker. Elfenbens tenner. Litt redundant. Eller pilspisser. Eller fisker, altså. Alle ting er her. Målet i spillet her, det er akkurat samme som i vanlig Stone Age. Du ønsker å bygge hus. Og her har de fjernet det målet med å ha disse båtene i tillegg og sånt, og poeng selvfølgelig. Det handler om å bygge tre hus først. Så enkelt som det. Og husene, de viser vi da. De ligger sånn, akkurat som i vanlig Stone Age. Så er det tilgjengelige hus med forskjellige ressurser, men alle er veldig like med poeng, for det er først sånn til tre hus. Så, det huset her, det trenger en pilspiss, en krukke og en blåbær. Hvordan gjør vi det? Vel, det er så enkelt. I begynnelsen så er det litt sånn bingo. Du ser alle disse brikkene som er rundt her. Dette er handlingene du kan gjøre. Så på min tur, er det en gul spiller, så er det en gul elefant her. Flipper en brikke, og da gjør jeg det som står. Ok, jeg er gul, det er selvfølgelig den som falt ned. Ja, jeg er gul. Da begynner her, så er det bare 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og da tar jeg en fisk og gjemmer under der, så ingen kan se hva jeg har for noe. Men neste mann, den blir ganske åpen da. Neste mann tar en brikke, 4. Ok, det er rød. 1, 2, 3, 4, får en krokke. Neste mann. 5, ok. 1, 2, 3, 4, 5. Og sånn går det dagene. 2, ok. Jeg hadde håpet du skulle treffe noe annet enn bare terninger da. 1. 1. Her på markedet så kan dere bytte en vare som jeg har med en av de som er på markedet. Akkurat nå så er det ingen, bare en som trenger fisk her. Ja. Alle trenger mat, så jeg kan ta en fisk her og bytte med blåbær. For det er alle trenger blåbær av de begynner som er nå. Neste. Pilspiss. Så da han går da direkte til spilpiss, sånn, og tar den som er der. Hvis det ikke er noen her, så får han ingenting. Neste spiller. Der, fant han. Den her, dette er den du trenger å finne for å kunne bygge hus. Og da går du rett hit til, skal se det var blå, til dit, det feltet her. Og så kan du bygge et av de husene her, hvis du har råd til det. Han har ikke råd nå, så det han gjør nå, det er å flippe alle sammen opp ned. Og så kan jeg ta husbrikken han tok nettopp nå, og bytte med den andre. Men nå husker du cirka hvor disse brikkene ligger hen. Så neste gang du trenger firer, eller neste gang du trenger en fisk eller pilspiss, så vet du jo hvor disse tingene ligger hen. Og det er det spillet. Det er et hukommelsespill, hvor du lærer deg å samle ressurser for å skape de forskjellige bygningene. Og det er ganske greit. Etter at du bygde dine tre hytter, så har du en fin liten landsby. Og da har du vunnet spillet også. Spillet stopper umiddelbart når noen har bygd tre hytter. Så det er ikke nødvendigvis veldig bra å være startspiller å spille her, for du er først måtte flippe over noe, og du aner ikke hva du flipper over. Kanskje du flipper over en landsby eller noe. Selvfølgelig kan du bruke sånn at du ser på alle brikkene litt grann først, og så snur alle sammen, og så spiller derfra. Men det velger litt selv. Det står på spillet at det er for 5 år oppover, og det synes jeg passer veldig fint. Når du begynner å bli sånn 7-8 års alderen, så er du kanskje litt forbi dette nivået her igjen. Men det er veldig fint for barn i den alderen der, å komme inn i spillet hvor du skal på en måte samle ressurser av visse typer, og så må du koble sammen hvordan du skal bruke disse ressursene, hvordan du kan få tak i dem, hvordan kan jeg bytte meg til dem eller noe sånt, eller trenger du kanskje en hund, og hvor var den byggebrikken hen. Det er masse sånn. Så det er kjempeenkelt spill, og voksne vil også finne utfordrende, for å tenke at ja, det er så enkelt. Og så, jeg skal bare hente den der pilspissen her. 2.
Det var ikke det jeg trodde det var der. Lett å glemme. Men det er et kjekt spill. Det tar kvarter å spille. Med regelforklaring. Kanskje 20 minutter så er det 4 barn, liksom. Eller 4 personer. Men det er et veldig fint spill. Veldig lett å anbefale i hvert fall. Og en veldig fin måte å introdusere Stone Age på. Til barn som ser at, ok, det begynner litt enkelt nå, pappa. Eller, hva gjør vi nå? Oi, oi, oi. Ja, da skal vi snakke om ordentlig litt gøye spill her for voksne, som barn også kan være med på. Men det har litt mer poeng sånt nå. Men My First Stone Age, veldig fint spill.